Hei og velkommen til Digital bokfrokost. I dag skal vi snakke med Bjørn Andreas Bull Hansen om hans fjerde bok i Jomsviking-serien. Velkommen, Bjørn. Takk for det. Jeg tenker at vi kanskje kan begynne med at du forteller litt om Torstein, som er hovedpersonen i disse bøkene, og mannen vi følger gjennom hele serien. Han har noen litt ulike navn, så kanskje du kan begynne med å si litt om det? Ja. Ja, han blir jo nå, når vi møter ham nå da, i bok 4, så blir han, eller foretrekker han å bli kalt Torstein Hersje. Altså Hersje, som jo var en vi kan si en tittel, da var du litt mer enn en høvding, men litt under jarl, for å si det sånn da. Og han var jo tidligere kjent som Torstein Knarresmed, ut fra det håndverket han lærte som ung da. Båtbygger, rett og slett. Ja, en knarre, en båt. Ja, sant. Ja. Han er jo kriger. Han er jomsviking. Han er også familiemann. I vikingtiden så var det ikke noen motsetning mellom de to tingene nødvendigvis. Han er jo også en, jeg synes han er en person med en del motsetninger i seg, kanskje. Det er i hvert fall mange som føler at han er en ganske sammensatt person da. Men dette er en historisk person som vi egentlig ikke vet så veldig mye om. Ja, det er en historisk person, men i og med at vi vet så lite om ham, så gir jo det meg som forfatter mulighet til å dikte opp desto mer, da. Ikke sant? Det er jo en... Det gjør det både enklere og vanskeligere. Men Torstein er jo... Altså når vi møter Torstein i den første boken i serien, den boken som bare heter Jomsviking, han har jo en ganske brutal bakgrunn. Det første som skjer er vel at faren hans blir drept. Ja. Ja, han har ingen god oppvekst, og det var kanskje ikke så mange som hadde det i vikingtiden, det tenker vi om, men det vet vi jo egentlig ikke så mye om, men det var nok ikke så dramatisk som vi kanskje får inntrykk av hvis vi ser på filmer fra filmer og TV. Sånn, men i hvert fall Torstein får jo en veldig hard, jeg vil si ungdomstiden hans blir jo veldig hard, fordi han er trell og traumatisert, rett og slett, og blir jo, ja, nå skal ikke jeg røpe handlingen da, men fra det utgangspunktet, som jo er et, og må ha vært et dårlig utgangspunkt, så møter vi jo ham, hvis man leser i bok 4, så er han jo en person av en viss stand, da, kan man si, med en gruppe folk rundt seg. Jomsvikingene, det må vi jo også si noe om, siden det er titel på hele serien. Hva er en jomsviking? Ja, altså, i dag så ville vi kanskje kalt dem leiesoldater, fordi de var ikke underlagt en bestemt konge eller jarl, men de kunne skifte, altså, de ble jo hyret inn, så kunne jo vende historiens gang, vende store slag, og bare det å ha dem på sin side må nok ha vært et stort fortrinn på den tiden. Og når man setter seg litt inn i vikingtiden, og særlig i historien om jomsvikingene, så skjønner man at det norske bildet på vikingtiden kanskje er litt snevert, for jomsvikingene holdt jo ikke til i dagens Norden, men faktisk i det som er Polen nå, ved kysten der. Nei, det er litt enkelt forklart. Jeg vil si at egentlig var de leiesoldater.
Det var et slags brorskap. Det var et brorskap, ja. Mm. Ved åpningen av denne siste boken, Danelovsland, så da befinner Torstein seg i en slags krise. Kanskje i større grad enn i noen av de tidligere bøkene. Kan du si litt om hvilken situasjon det er han befinner seg i? Ja, en av sønnene hans er hardt skadet. Mm. Og de forstår at her må de foreta seg noe drastisk. De må gjøre noe, ellers så kommer han til å dø. Og da, jeg kan vel kanskje si det at de antar at i et kloster, de må reise sørover, altså munkene på den tiden, selv om de var jo kjent for å ha en stor kunnskap når det gjelder helbredelse, ikke sant? Og selv om Torstein er jo, han på sin side er kjent for å jage munker fra hersegården sin, og han liker jo ikke dette nye som kommer med den nye, altså hvite krist, i det hele tatt. Så, så skjønner han at det er kanskje der han må dit, han må dra dit for å, som et slags siste håp for å få sønnen frisk. Torstein er en mann som har fått et rykte som en som kan drepe konger. Og konsekvensene av det spiller også inn i denne boken. Ja. Det kan du kanskje si litt om. Jeg kan si noe om det rent generelt. Uten å røpe for mye. Mm. Det er riktig. Og det gjør at det egentlig er mange som vil ha ham på sin side, fordi at det gir jo et slags moralsk fortrinn, da. Mm. En jarl eller en konge vil da kunne si til sine menn at nå har vi Torstein på vår Torstein Hersje, hvis han er snill, så sier han Torstein Hersje. Nå har vi Torstein Hersje på vår side, og dere vet jo hva han har gjort. Mm. Ikke sant? Vi skal til England, vi kan si såpass mye. Ja. Ja. Mm. Ja. Nå har vi snakket litt om de store konfliktene og slagene i Torsteins liv og hans brutale bakgrunn, men selv om Torstein kan gå berserkergang, så er han også en veldig familiekjær mann, og kjærligheten til Sigrid er en veldig viktig drivkraft i livet hans. Så han er jo litt paradoksalt nok en slags moderne mann, som i hvert fall er i kontakt med følelsene sine. Sigrid, si litt om hun også. Hvilken rolle hun spiller i disse bøkene? En veldig stor rolle. Og hun er jo kanskje det som ligger bak det Torstein som voksen gjør. Torstein ønsker egentlig bare å få være i fred med sin familie, med sin gruppe av mennesker. Og Sigrid er jo, altså han elsker jo Sigrid, og hun er jo mor til barna de har, og han føler seg jo både, altså han er jo, føler en plikt da, ikke sant, som mann til å ta vare på henne, og også siden han, nå skal ikke røpe for mye, men han har nok et, jeg vil si han har nok, jeg tror han har, eller jeg vet at han har et slags mindreverdighetskompleks. Mm. I og med at han kom fra de verste tenkelige kår, altså han var jo trell opprinnelig, og derfor så er han nok over gjennomsnittet opptatt av materiell velstand. Nå høres det i våre ører litt sånn fælt ut, men vi må huske på at på den tiden var jo det også et spørsmål om overlevelse. Mm. Og hvor mange kan du ha på gården? Hvor mange kan du brødfø, liksom? Hvor mange kan du sørge for? Noe som også for Torstein er viktig i forhold til at han er veldig utsatt nå hvis han ikke har en gruppe folk rundt seg. For hvis han er alene, så blir han fort et offer
for de som jo ute etter å ta ham, for det det jo folk som er. Mm. Ja. Så kjærligheten til Sigrid en viktig drivkraft i, altså både i livet hans og i disse bøkene, men også kjærlighet til naturen. Og du har sagt ved flere anledninger at nettopp nærheten til naturen er noe av det som fascinerer deg mest med vikingtiden. Kan du si litt om det også? Ja, nærheten til naturen og avhengigheten til naturen og kjærligheten til naturen står veldig sterkt, stod veldig sterkt i den norrøne kulturen. Jeg vil si særlig før kristendommen kom til vår del av verden. Mm. Det var jo en helt naturlig kontakt med den virkelige verden, som jeg liker å kalle det, altså naturen der ute som du levde i hele tiden. Mm. Og vi har nok litt lett for å se på naturen som noe farlig. Og det er klart at det var de var jo ikke naive på den tiden, men hvis vi ser i mytologien, hvis vi ser i det som er nedtegnet, så er det helt opplagt at det var en kjærlighet også til naturen blant folk i vår del av verden i vikingtiden. Mm. Bare det, og på den tiden her så blir det jo vår, ikke sant? Jeg er helt sikker på at de kjente en følelse av kjærlighet til skogen rundt seg, til det som skjer med naturen, til trærne, noe jeg selv kan kjenne på ofte. Og det er jo ikke helt fremmed for oss mennesker i dag i det hele tatt. Jeg tror det var enda mer fremtredende i vikingtiden. Og her kommer vi selvfølgelig litt inn på research også. For du får veldig mye skryt på troverdigheten og detaljnivået i disse bøkene om Thorstein. Og du har også en YouTube-kanal med over 400 000 følgere. 440 000 er du vel oppi nå. Der du er mye ute i naturen og bruker redskaper og verktøy og vikingredskaper blant annet. Hvordan får du bruk for alt dette når du skriver bøkene dine? Det er jo, altså, jeg kaller det research, men og det er det, men det dreier seg også om å komme mer inn i hodet på de personene jeg skildrer. Hvis jeg lager en bue ut av en stokk i skogen, så kan jeg forstå hvordan de har det på en bedre måte. Hvis jeg tenner opp ild slik de gjorde det, så kan jeg bedre forstå for eksempel hvordan, bare for å ta det som eksempel, hvis du er ute i skogen, det er vinter, og du bestemmer deg for å tenne opp ild slik de gjorde på den tiden, så gir det deg en helt annen glede enn å bare bruke moderne hjelpemidler, fordi at det er en viss innsats som må til, sånn at det gir faktisk en mestringsfølelse og en veldig synlig bekreftelse på at dette mestrer jeg, dette kan jeg. Som er, det føles veldig bra. Mm. Nei, altså, det å gjøre så mye som mulig av det mine personer gjør, det føler jeg at det er viktig. Det gjør det lettere å skrive. Så er det selvfølgelig begrensninger i og med at jeg kan ikke gå i slag. Jeg kan ikke, ikke sant? Heldigvis. Men alt dette er jo altså litt i dette med kjærligheten til naturen og den store rollen Sigrid spiller og så videre. Alt dette er jo til synes at den er litt i kontrast til den litt mer sånn voldsromantiserte vikingtiden vi ser for eksempel i Vikings og sånne serier. Hva tenker du om den mer populærkulturelle interessen for vikingtiden? Nei, først og fremst så synes jeg all interesse for vikingtiden er positiv. Mm. Sånn at om disse seriene på TV og sånn kanskje ikke er så historisk korrekte og sånn, så jeg synes ikke det gjør så veldig mye. Altså det er noe som kanskje irriterer meg, men det viktigste er jo at altså, jo flere som oppdager den delen av vår kultur da, og vår
kulturarv er vel egentlig ordet jeg leter etter. Og den identiteten, ikke minst. Så desto flere som oppdager det, desto bedre. Nei, jeg synes det bare er positivt det. Og helt til slutt, har du lyst til å si noe om serien videre? Vet du hvor mange bøker som kommer, og så videre? Ja, jeg elsker å skrive disse bøkene her, og jeg har sagt det blir minst 10, og det står jeg ved. Det ser sånn ut. Det blir, jeg jobber jo på nummer 5 nå, blir det vel da? Ja. Og det kommer mange bøker, jeg tror det blir minst 10. Det er et privilegium å få skrive denne historien her. Det er veldig godt å høre. Tusen takk for praten. Takk skal du ha.